Søndag er Maria budskapsdag, og vi skal lese det som en av tekstene som vi får høre i kirken denne søndagen. Den finner vi i Galaterbrevet, det fjerde kapittel. Men i tidens fylde sendte Gud sin sønn, født av en kvinne, og født under loven. Han skulle kjøpe fri den som sto under loven, så vi kunne få retten til å være Guds barn. Fordi dere er barn, har Gud sendt sin sønns ånd inn i våre hjerter, og ånden roper Abba, far. Derfor er du ikke lenger slave, men sønn. Og er du sønn, er du også arving innsatt av Gud. Vi feirer også Maria budskapsdag. Vi markerer dette at på denne dagen fikk altså Maria beskjed om at hun skulle bli mor til verdens frelser. Og dette førte også til at vi, som da var egentlig lagt under loven, vi var syndere, og hadde egentlig ingen framtid, ingen håp, men fordi at Jesus Kristus kom til verden, han ble født av Maria, og han ga sitt liv, og det er det vi skal markere i påsken, så er vi blitt kjøpt fri. Han har satt oss fri, og det betyr også at vi har retten til å være Guds barn. Og det er ganske flott å tenke på at vi har faktisk rett til å være Guds barn. Og så er det i dette her at vi også har da vårt håp om dette evige livet. Vi skal få lov til å møte et evig liv sammen med Jesus Kristus. Dette er vi veldig takknemlige for, og det er dette vi også er med på å feire på Maria budskapsdag. I fastetiden så markeres det med lilla farge i kirken, og det betyr jo at det er snakk om lidelse og død, og ikke bare dette som er trygt og godt. Maria budskapsdag, derimot, den er hvit, som da blir et avbrekk i dette tunge og triste. Hva gjør vi med dette da? Jo, du velger jo selv om du ønsker å tro på dette, om du ønsker å ta imot det tilbudet. Vi leste her at fordi at vi har rett til å være Guds barn, så er vi også da blitt sønner. Vi er sønner, vi er ikke lenger slaver. Og som sønner er vi også arvinger. Og hva er det vi arver? Jo, dette vi har snakket om, et evig liv. Og så er det opp til deg da, om du vil ta imot denne arven, om du vil akseptere å være en arving til det evige livet. Ta en stund til ettertanke og tenk over denne muligheten. Det er ditt valg, ingen kan velge for deg. Om du velger å si ja og si takk til arven, eller om du sier nei takk. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var, er og være skal. En sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen. Navn er ære, seier er hans vei.
kan regjere. Aldri frykter jeg. Deg være ære, Herre over dødens makt. Evig skal døden være, Kristus underland. Så vi avslutter med å be Herrens bønn, og den blir da på nynorsk. Vår far i himmelen, låt navnet ditt helgast. Låt riket ditt komme. Låt viljen din råde på jorda slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik vi også tilgir våre skyldnere. Og låt oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makt og ære i all evig. Amen. Så tar vi også med velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren la sitt andlet lys over deg og være deg nådig. Herren lyfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred. Amen. Du lå skjelvande av angst på kne, svetten rann som blod, og vennene du hadde med deg så viste stod. Det svikta då du trengde deg, du hadde gitt deg alt. Deg valde minste motstandsvei, og svikta då du gjaldt. Og jeg har tenkt, skulle ikke jeg ha gjort? Jeg skulle ha kjempa sammen med deg. Holdt rundt deg og tørka svetten bort. Gjort hva jeg kunne for å glede. De dømte deg til død og pine, spotta deg og lo. Og en av deg du kaller dine, fornekta og bedro. Han svikta då du trengde han, du hadde gitt han alt. Han var en veik og vesen mann, så svikta då du gjaldt. Og jeg har tenkt, det skulle ikke jeg ha gjort. Jeg skulle ha kjempa sammen med deg. Holdt rundt deg og tørka svetten bort. Gjort hva jeg kunne for å glede. Men jeg vet at jeg òg svikter, fornekter og bedrar. Jeg gjør ikke det jeg vet jeg plikter. Er hjerteløs og hard. Lika sel for andres nød, ofta blind for venner sår. Hva bryr du med de andres død? Min kulde er så fast den går. Lika vel er du lika glad i meg. Tilgi meg alle feil og mine. Kappa dia deg, og ta til å vaske beina mine. Kyrie eleison. Thank you.